Da sitter jeg i bilen på vei oppover til Teide og nyter det fantastiske været og fantastiske utsikten og gleder meg veldig til å gå opp på toppen. Da står jeg foran El Teide og begynner å gjøre meg klar for å gå opp. Dere ser toppen i bakgrunnen der. Her er det 8 grader Celsius, mens nede der jeg kommer fra er det 22 grader, så det ganske stor forskjell. Og dere ser det fantastiske månelignende landskapet i bakgrunnen her. Som du ser nå så står jeg på bunnen av El Teide. Bak meg, langt oppi der, så ser du taubanen som går opp. Hvis du ser nøye nå, så ser dere lava-elvene, hva det som var lava-elver, som renner nedover. Ganske fascinerende. Da står jeg oppe på 3550 meter. Som dere ser så er det helt fantastisk utsikt her oppe. Jeg kjenner vel ikke så mye til lufta enda, men vi har ikke vært der oppe så veldig lenge enda. Men dere kan også se skyene i bakgrunnen her. Som det er under oss faktisk. Nå står jeg ved Pico Viejo i bakgrunnen her, som det er et krater. Og dere ser skyene begynner å nærme seg. Da har jeg akkurat passert porten på vei opp til toppen. Det er da sti nummer 10. Da er jeg klar for å starte turen opp til toppen, som kommer til å ta omtrent 40 minutter, tenker jeg. Vi får se. Jeg vet ikke om dere kan se det tydelig her sånn, men det kommer faktisk røyk ut av fjellet. Og Teide er en aktiv vulkan. Utsikten her oppe er helt fantastisk. Jeg tar litt pusten av det, akkurat som veien oppgjør også. Det hører dere kanskje at jeg puster og peser litt. Det har vært fantastisk. Du ser det her, men her er det mye røyk som kommer opp. Og det er veldig varmt. Det er faktisk damp som er skikkelig varm. Da står jeg endelig på toppen av El Teide. 3718 meter. Det er et lite steg for menneskeheten, men et stort steg for meg. Dette er første steget på veien videre i forhold til både bedre helse, men også å oppleve flere eventyr. Og dette er bare starten, så hvis noen av dere har lyst til å være med på noen av eventyrene, så ta og skriv i kommentarfeltet under. Utsikten her oppe er jo helt fantastisk. Jeg vet ikke om dere ser det. Her ser du krateret. Da står jeg her på vei nedover og reflekterer litt. Og det å nå en sånn topp som dette her er jo omtrent som det å nå mål også. Det er ganske hardt på veien oppover. Og du må kanskje ta flere stopp på veien og ha noen delmål underveis. Men når du først kommer til toppen, så er belønningen så utrolig stor at det er verdt alt strevet. Og i tillegg så er det vel litt som en berg- og dalbane, livet, at det går litt opp og ned. Og veien ned er kjempelett. Så det er, den tyngste veien er når du skal opp på toppen og kanskje nå et nytt mål. Så jeg vil at dere der hjemme tenker litt på det også når dere ser videoen. At det må kanskje sette noen delmål på veien opp til den store toppen. Det store målet deres. Da er jeg ved veis ende. Og jeg håper at dette kan motivere deg også til å gjøre noen eventyr i livet ditt. Eventyr trenger jo selvfølgelig ikke å være å komme opp på en topp. Men det kan jo godt være at du har det. Eller kanskje du har lyst til å dykke med haier. Eller kanskje til og med du vil reise til et spesielt sted eller noe sånt. Har du noen drømmer? Vil gjerne at du skriver drømmene dine i kommentarfeltet under. Sånn at vi kan få se hva du har lyst til å gjøre.
og kanskje til og med holde deg ansvarlig for det etter hvert. Og det kan høres skummelt ut, men noen ganger trenger man et lite push i ryggen for å gjøre det man egentlig drømmer om.